Nå blir det hårdrock. Hjertelig velkommen alle sammen. Nå det tid for Danseband-magasinet for svingende en times tid her på lokalradioen din, og i studio sitter som vanlig Thomas Neråsen. Jeg kan i dag by deg på forsvingende toppen for februar måned, og i mangel på platenyhet så har jeg valgt ut tre nye låter fra Donne som jeg skal spille for deg. De kun utgitt på single forløpig, og de vel forløperen til det kommende album, men de tre skal jeg presentere sånn halvvis ute i programmet i mangel på platenyhet, altså fullt album å presentere, og det betyr at det blir ikke noe terningkast til Donnes i dag, men du får høre deres tre nyeste låter. Mot slutt av sendingen så blir det tre utfordrende melodier til forsvingende toppen for mars måned, slik det pleier å være hver gang, og vi starter ball i dag med et band fra Ørsta på Sunnmøre som kaller seg Crashville. De har nylig sendt ut en låt som heter Vil du danse? Vil du bli med og danse? Salen står tom. De andre har gått nå, bare oss to. Jeg prøvde å finne mot. Jeg ville be deg i dansen, men alt jeg tenkte var bare ro. Når jeg tok meg på taket og sa det så var meg inn, så oppdaga jeg at det var for seg. Vil du bli med og danse? Salen står to. De andre har gått nå, det bare oss to. Så la oss ta sjansen, la oss kaste oss ut i dansen. Bare late som det alltid var oss to. For det her i lag med deg er det slå meg til ro. Salen jeg lette etter tegn. Utanfor glaset der stod du i høljande regn. Du ville komme inn og varme deg. Jeg tok til min mote og spore deg. Vil du bli med og danse? Salen står to. De andre har gått nå, bare oss to. Så la oss ta sjansen, la oss kaste oss ut i dansen. Bare late som det alltid var oss to. For det er her i lag med deg er det slå meg til ro. Salen står to. De andre har gått nå, bare oss to. Så la oss ta sjansen, la oss kaste oss ut i dansen. Bare late som det alltid var oss to. Det er her i lag med deg jeg slår meg til ro.
det var Crashville som oppfordret til å bli med på dans. Vil du danse fra deres nye single? Nå skal vi gå over til Forsvingende toppen for mars, ikke for mars, men for februar måned, og jeg skal presentere de fem låtene som har gått videre til neste måned, synes det for deg, nå i første del av sendingen. Vi har en litt spesiell situasjon på femteplass, for der har vi to låter som ligger likt. Og når to låter ligger likt på femteplass, da har jeg en regel som sier at det bandet eller låten da, som har fått flest trepoengere, det går videre. Og det bandet som har fått, eller låten da, som har fått færrest trepoengere, det ryker ut. Og det som har fått de to bandene vi finner på femteplass, det er Pegasus og Wilhelms. Pegasus, Smak av kjærlighet, og Wilhelms, Da ser jeg smilet ditt. Og her er det Wilhelms som har fått flest trepoengere, så da er det Wilhelms som går videre. Og så sier vi farvel til Pegasus. Hvilke to andre som ryker ut, det skal jeg nevne når vi nærmer oss førsteplassen. Men altså, bandet som går videre, det er Wilhelms, Da ser jeg smilet ditt. Her kommer de med 8,5% av stemmene. Rusler litt i parken slik som mange ganger før. Vi prater trygt og tynt, blir lett i godt humør. Vi går mot danseplassen der vi møttes første gang. Og plutselig så hører vi vår egen sang. Da ser jeg smilet som du ga meg første gangen. Da jeg møtte deg i parken og ble kjær. Jeg minnes dine søte kinn, og ditt hår så langt og fint. Ja, den jenta som jeg elsker traff jeg her. Vi svinger oss i dansen slik som mange ganger før. Vi har begge to blitt gamle, og har fortsatt vårt humør. Vi lever livet sammen, vi går fortsatt hånd i hånd. Så takk for alt det fine, og at jeg vil bli din mann. Da ser jeg smilet som du ga meg første gangen. Da jeg møtte deg i parken og ble kjær. Jeg minnes dine søte kinn, og ditt hår så langt og fint. Ja, den jenta som jeg elsker traff jeg her. Som du ga meg første gangen. Da jeg møtte deg i parken og ble kjær. Jeg minnes dine søte kinn, og ditt hår så langt og fint. Ja, den jenta som jeg elsker traff jeg her. Da ser jeg smilet som du ga meg første gangen. Da jeg møtte deg i parken og ble kjær. Jeg minnes dine søte kinn, og ditt hår så langt og fint. Ja, den jenta som jeg elsker traff jeg her. Ja, den jenta som jeg elsker traff jeg her. Det var Wilhelms, det som endte på en femteplass også denne gangen. Det gjorde de også i januar måned. Da ser jeg smilet ditt. Vi går til fjerdeplassen. Der finner vi en av utfordremelodiene fra forrige måned, nemlig Bjørn Sjandi. Og han har gjort suksess på Forsvingende toppen tidligere, og nå har han gått inn på en fjerdeplass med låten Bli hos meg. Så her kommer Bjørn Sjandi på fjerdeplass med 12% av stemmene. Bli hos meg mens kvelden er blank og blå. Bli hos meg når natta har banket på. La oss bare danse til morgengry. Bli hos meg til det er dag på ny. Månen henger høyt i det blå. Blodet blir jo glad. Men du kan stråle mer enn den. Ha
steg, min kjære venn. Bli hos meg mens kvelden lang og lå. Bli hos meg når natta har banket på. La oss bare danse til morgengry. Bli hos meg til det er dag. Selv natta lang, ofte litt på skrå. Så la den bare dra oss med. Ja, la oss danse du, nyte her og nå. Vi er som månen i ny og med. Gi oss meg mens kvelden er lang og blå. Bli hos meg når natta har banket på. La oss bare danse til morgengry. Bli hos meg til det er dag på ny. Bli hos meg mens kvelden er blank og blå. Bli hos meg når natta har banket på. La oss bare danse til morgengry. Bli hos meg til det er dag på ny. Bli hos meg til det er dag på ny. Bli hos meg til det er dag på ny. Det var en Bjørn Sander det som tok seg inn på fjerdeplass med utfordrelåten Bli hos meg. Vi går videre til tredjeplass. Der finner vi også en utfordrer fra forrige måned. Og dette er en jente som har gjort stor suksess på Forsvingende toppen ved tidligere anledninger, nemlig Anne Charlotte Fremmegård fra Spydeberg i Østfold. Hun ble testet forrige måned med sin nye låt Hele mitt hjerte, og den tok seg inn på tredjeplass. Her er Anne Charlotte Fremmegård med 17% av stemmene.
Ja, Anders Charlotte Fremmegård er på Førsvingende toppen igjen, denne gangen med hele mitt hjerte. Hun har vært med et par ganger tidligere med ganske bra suksess. Så går vi til andreplassen. Der finner vi mannen som forrige måned toppet lista. Nå er nede på andreplass, nemlig bare én, eller Geir Jørgen Stavheim, som han egentlig heter. Han ligger fortsatt på Forsvingende toppen med sin, ikke sin da, men med Vida Sandbeck sin dagdrivervise. Her kommer bare én på andreplass, denne gang med 19% av stemmene. At det er godt i Åsen, det er et dårlig tegn. Da sitter Peder inne, i fall det skulle bli regn. Han sitter og klager været, med lua på sitt kne. For han har lenge tenkt på å høgge vinterved. Nå er det all september, og grana står på ro. Og skålen den er skrapa, og pipa full av sol. Han kommer litt på bordet, og da er Peder harm. Så spør han Karoline om kaffe skjele varm. Du har dårlig humør, og sier kan du sjå. Han skikker liv og denne, og fjøset står på skrå. Nå kan du finne hammeren, spikre på en bo. Som løsner ut om veggen, i februar i fjor. Alltid knas og flint. Og da han stod på loven, han brukte nepp og høn. Og sparke her deg høne, som gikk på nappekøn. Slik står det til i hverdagen, at dommen lige små. Finns alltid snoen mindre, som vi kan hakke på. Det gjelder å vara kongen, og hakke is i vær. Så får det heller våges, og skade på vår sjel. Bare én og dagdrivervise, denne gang på andreplass, og da har vi en førsteplassen og vinneren. Før jeg røper den, skal jeg nevne de to siste artistene som går ut av lista, for jeg sa jo at Pegasus røk ut med Smak av kjærlighet, og de andre to som ryker ut, det er Kviknegutta med Jentefoten, og det er Nilsemann med Let's Talk Dirty in Hawaii. Da står vi med en melodi, det er en dame som har vært på toppen før, nemlig Marion Jensen Hermansen fra Hadeland, og låten Uten deg. Marion, hun ligger på førsteplass, jeg gratulerer så mye. Her kommer låta, og hun har denne gang fått 21,5% av stemmene. Jeg trodde jeg var lykkelig, at livet mitt var bra. At jeg hadde funnet hvor jeg hørte til. Jeg kunne ikke vite hva som hendte bak min rygg. Jeg var fanget som en brikke i.
Marion Jensen Hermansen var det som vant Forsvingende toppen denne gang med låta Uten deg, og nå tar jeg litt av pause fra Forsvingende toppen og går over til de tre nye låtene jeg lovte deg fra Donnes. Jeg straks på lufta med dem, men først er aldri så lite pause. Er det slutt nå, eller? Er du glad i quiz? Da bør du bli med på undertegnedes ukentlige fredagskviss på Facebook hver fredagskveld fra klokka 21.30. Søk opp Thomas Leråsen på Facebook. Du trenger ikke være venn med meg for å delta. Gå inn på min private profil. Der publiseres en direktesendt video på fredagskveldet fra klokka 21.25, og fra klokka 21.30 så starter quizzen. Quizzen består av 15 spørsmål. Den varer i cirka en halvtime, og du svarer ved å skrive i kommentarfeltet. Den som vinner quizzen er med i en månedstrekning i begynnelsen av neste måned, der jeg trekker ut 2 skrapelodd i premie. Altså direkte sendt videokviss på Facebook via Thomas Leråsen sin private Facebook-profil hver fredag klokka 21.30. Kast deg med du også, dette er skikkelig moro. Her i Forsvingende kan du også bidra med plateønsker til programmene. Dette gjør du enten ved å sende en SMS med kodeord Thomas til 2030, eller du sender en e-post til forsvingende med W, forsvingende krøllalfa online.no. SMS-en koster 5 kroner per melding. E-posten er gratis. Jeg gjentar Thomas til 2030. E-post til forsvingende@online.no. Her i Forsvingende har jeg også min egen hjemmeside, hvor du kan lese om dansemusikk fra hele Norden. Den finner du på forsvingende.com, også der med W. Forsvingende.com, der finner du plateanmeldelser, nyhetsmeldinger, spillelister fra radioprogrammene. I tillegg til at jeg også legger ut programmene via YouTube i sin helhet. Forsvingende.com, det er min hjemmeside. Donnes fra Sverige har nylig kommet ut med 3 nye låter, som jeg antar er en forsmak på et kommende album. Disse 3 låtene skal du få høre her i Forsvingende i dag, i mangel av at jeg ikke har noe platealbum, men noe annet album å presentere for deg i dag, for i min platenyhet pleier jeg alltid å presentere fulle album, men nå har det vært et par uker hvor jeg ikke har hatt tilgang til noen nye album, så da blir det litt singelåter i stedet. Og vi starter med en låt som er skrevet av Kent Mattsson og Ulf Bjørksson, som heter God morgen til en ny dag. Var det över det vi båda hade byggt? Sättet som du svek mig var inte särskilt snyggt. Läste texten på mobilen, visste vad det innebar. När jag vaknade nästa morgon stod det klart. Jag sa god morgon till en ny dag, ville glömma den som var, skulle inte hålla fast i det som inte mer fanns kvar. När det kommer nya dagar ska man börja om på nytt. Glömma tårarna som rann bort och de sorgerna som flytt. Tiden läker inte såren, så vad hjälper sorgen nu? Jag ska resa mig och leta efter någon som är som du. Kanske skänker du en tanke någon gång hit åt mitt håll. Men egentligen det spelar ingen roll. Jag sa god morgon
Det var en ny låt fra Donne som heter God morgen til en ny dag, og vi oser videre med neste melodi som er kommet fra dette bandet. Nå skal det handle om traktorer. Jeg tror aldri Donne har sunget om traktorer før, men nå synger de om en John Deere, og denne låten her den heter I min grøna John Deere, og den er skrevet av Andy Ekenmo, Donna Laitla og Johan Lindeborg. Det sprätter i fåran när grödorna ska sås. Doften på fältet av nyslaget hö. Hårbruket stundar med spannmål ifrån frö. I min gröna John Deere med dubbel montag. Gödselmaskiner och hö en silage. I raderna på fält. Traktorn får jobba när den drar sin vält. 40 tunnlar med åker och skog. Jag och min gröna John Deere med rädsla och blod. I min gröna John Deere med dubbel montag. Gödselmaskiner en silage. På gården där hemma med nötkreatur. Fin känsla av frihet, djur och natur. Flotte låter dette som har kommet fra Donnes nå for ikke så lang tid siden. Her hørte du I min grøna John Deere, og da går vi videre til den tredje siste låten du skal få med deg fra Donnes I denne sendingen. Her det Donna Laitila og Kjell Gustafsson som opphavsmenn, og låten Osera Country. Dette det Stetson Hatt og Cowboy Boots. Jag tog mig ner mot New Orleans och Nashville, Tennessee. Greyhound åkte jag på väg mot stora stan. Väl framme där I countrys land så åkte bootsen på. Gled in på första Broadway bar en bira eller två. Stetson hatt och cowboy boots med guran I min hand. Stod jag där och lirade med ett svängigt countryband. Skråla med Nashville, Tennessee. Country music, ren magi. Bandet börjar stämma upp och lira gamla hits. Snart sjöng hela placet med till twang och Peking Litz. Country hits avlöste varann. Fiol och mäktig still guitar. Min dröm blev plötsligt sann. Stetson hatt och cowboy boots med guran I min hand. Stod jag där och lirade med ett svängigt country band. Ställningen stod högt I tak och alla skrålade med.
og Stetson Hatt og Cowboy Boots fra Donnes har du hørt tre flunkende nye låter fra det bandet, og jeg antar at disse låtene her vil bli å finne på et kommende album fra Donnes i løpet av året vi i gang med. Nå skal vi gå til Forsvingende Toppen og de tre utfordrende melodiene til lista for mars måned. Vi har to norske og en svensk utfordrer denne gangen, og vi begynner med en av de norske. Det også en dame som har gjort suksess på Forsvingende Toppen tidligere, nemlig Renate Hansen. Hun skal i dag testes på nytt med låten Familiebånd. Og jeg må huske å få med at her har Renate Hansen også med seg en gjesteartist som heter Milja Oliva. Så her kommer Renate Hansen, utfordrer melodi nummer 1. Dagen går i ujevn takt, og hiv oss ut på evig jakt. Når hver situasjon skal gi håp om logikk. En blanding av opplyste stunder og svarene man aldri fikk. Man gir opp, men prøv igjen. Reiser bort og lengter hjem. Når veien blir kronglet og alt går i stå, er det godt å ha stødige skuldre man kan hvile på. Styrke mer enn man tror. Når lykken søker etter meg, vil jeg dele gleden din med deg. Når kroppen Renate Hansen og Lilla Oliva med Familiebånd. Nå skal vi gå til den svenske utfordreren. Det et band som kaller seg Svedans, og Svedans, de skal testes med en flott melodi som heter Sommeren 92. Det den andre utfordrende melodien. Den kommer her med Svedans. Just
Det var utfordrende melodi nummer to til Forsvingende toppen, sommeren 92 med Svedans. Og så er det den siste utfordreren, det er et norsk band fra Stange som har gjort comeback i disse dager, nemlig selveste Jo Bjørnars. De har blitt spilt i Forsvingende tidligere med denne låten, og nå er den utfordret på Forsvingende toppen for mars måned. Låten den heter «Jeg er ingen baker». Her kommer Jo Bjørnars med utfordrende melodi nummer tre. Arbeidsdagen hans var slutt. Kjæringa sto i døra. Hun var både sur og mutt og sa der nå er du litt gjøra. Lise har gått på badet, så du må ta deg tale. Han sa jeg er ganske skråsikker, jeg er ingen elektriker. Arbeidsdagen hans var slutt. Kjæringa sto i døra. Hun var både sur og mutt og sa der nå er du litt gjøra. Det renner fra røret nere, da må du reparere. Han sa du surve og planlegger, jeg er da ingen rørlegger. Arbeidsdagen hans var slutt. Kjæringa sto i døra. Hun var både sur og mutt og sa der nå er du litt gjøra. Du må gå ut og fikse bilen før du tar sofakvilen. Han sa jeg er ganske skråsikker, jeg er ingen mekaniker. Så en dag han kom fra arbeid var kjæringa bare blind. Leieboeren hadde fikset alt. Det tog en times tid. Han var bare om en kake eller meg som sengekos. Du er flink, sa gubben, og har du fortjent litt ros. Men da fikk en seg et svar jeg vil aldri glemme. Han er en grepa kar, etter deg jeg kan bedømme. Han gjorde jo alt så billig, så jeg kladde ta meg villig. Nu vet jeg har mine godsaker, men jeg er jo ingen baker. Nu vet jeg har mine godsaker, men jeg er ingen baker. Og det var alt vi hadde av utfordrende melodier til Forsvingende toppen. Dette var «Jeg er ingen baker» med Jo Bjørnars. Så nå skal jeg fortelle deg hvordan det stemmer. Jeg skal gå gjennom lista slik den ser ut, slik at du vet hvilke låter du har å forholde deg til når du skal inn på hjemmesiden min eller bloggen min, da, forsvingende.com, for av i dine stemmer nå under mars måned. Lista ser ut som følger. På femteplass fant vi Wilhelms med «Da ser jeg smilet ditt». På fjerdeplass Bjørn Sandi «Bli hos meg». På tredjeplass Anders Charlotte Fremmegård med «Hele mitt hjerte». På andreplass Bare en med «Dagdriverviset». Og på førsteplass Marion Jensen Hermansen med «Uten deg». Utfordremelodiene det er «Familiebånd» med Renate Hansen og Lille Oliva. Det er «Sommer 92» med Svedans, og det er Jo Bjørnars med «Jeg er ingen baker». Gå inn på forsvingende.com. På toppen av sida der står det en vannrett meny. Klikk på menyvalget som heter «FS-toppen». Der finner du en lang liste med saker, og på den øverste saken skal du sjekke at det står følgende. Der skal det stå «Forsvingende toppen avstemming mars 2022». Står det «Forsvingende toppen avstemming februar 2022» på den øverste saken, da skal du ikke foreta deg noe, da skal du vente en stund til lista ligger ute. Men avstemmingen for mars den legges ut natt til onsdag i inneværende uke, så vet du det. Du velger deg tre låter, skal jeg rangere dem med 3, 2 og 1 poeng. Det betyr at du skal gi 3 poeng til låten du liker best, deretter 2 og 1 poeng, og du må stemme på 3 låter. Og du kan ikke gi samme poengsum til 2 eller flere låter, du må gi 1, 2 og 3 poeng. Ellers så skal du fylle ut feltene under med navn, adresse og e-postadresse, og merkelig nok så er det det vanskeligste for folk, for der er det veldig mange som bommer. Hver eneste måned sletter jeg en 30-40-tall stemmer på grunn av at et eller annet mangler i disse feltene, og der skal du skrive fullt navn, fornavn og etternavn på deg selv. Du skal skrive adressa di som er så fullstendig at jurypremien kommer fram hvis du skulle vinne den, så fyll ut feltene like fullstendig som du gjør hvis du skal bestille en vare
bare på internett. Jeg skal ha fullt navn, gatenavn og nummer, postnummer og poststed. Men bor du et sted hvor du ikke har gatenavn, så er det selvsagt lov å utelate gatenavn og gatenummer, men postnummer og poststed må være med. Og hvis du har gatenavn og gatenummer, da må du oppgi det også, akkurat som om du bestiller en vare på internett. E-postadressa di skal også oppgis, og en ting til, det er kun lov med én stemme per person i løpet av en måned. Alt dette her gjennomgås manuelt etter at stemmen er innsendt, så selv om du får bekreftelse på siden om at stemmen er registrert, så er det ikke dermed sagt at den er godkjent. Og hvis det er noe som er utelatt, så blir stemmen slettet rett og slett underkjent, så vær nøye med å fylle ut feltene riktig, og alle instruksene står på siden, så les dem nøye før du avgir stemmen. Juryvinneren for februar, for å nevne den, den som vinner to skrapelåd denne gang, det er Anniken Bjerkely fra Grindvoll som har sendt inn stemmer. Hun får to skrapelåd i posten som takk for at hun har vært med i juryen, så Anniken Bjerkely, to skrapelåd er på vei til Grindvoll om ikke så alt for lenge. Neste forsvingende topp, den går av stabelen selvfølgelig i begynnelsen av april måned, og denne gang kan du stemme fram lista helt fram til lørdag den 2. april klokka 17 på ettermiddagen. Lørdag 2. april, da avslutter jeg avstemmingen, og så kommer det hele på lufta fra og med tirsdag 5. april. Da er det Radio Toten som sender det først, og så kommer det på de andre kanalene fortløpende. Og stemmelista for mars, mars-april, den legges ut natt til onsdag 6. april, så vet du det. Og denne gang altså stemmer du fram til lørdag 2. april. Da hadde jeg fått sagt alt jeg skulle, så skal jeg avrunde med en melodi, så den kommer ifra, kan vi se, nå skal selvsagt telefonen min svikte, der står det. Det er en minnelåt som jeg spiller for en avdød musiker som døde nå for kort tid siden, nemlig Erik Thoen, som var medlem av en rekke ulike band opp gjennom årene. Han var blant annet bassist i bandet Hilde og Gutta, og han døde nå for kort tid siden, og han var ikke så alt for gammel karen, jeg vet ikke hvor gammel han var, men han var ikke sånn kjempegammel altså. Så han døde i forholdsvis ung alder, får vi si, og han skal minnes med en sang ifra bandet hans, Hilde og Gutta, som han var med i på denne tida her. En sang som heter Min siste klem, og det blir min hyllest til nå avdøde Erik Thoen. Jeg lyser fred over hans minne med den sangen. Og så er jeg tilbake neste uke til samme tid her i Forsvingende med ei ordinær sending. Da vet jeg heller ikke om det blir noen platenyhet eller ikke. Men det blir uansett litt ny musikk fra både Sverige og Danmark, regner med, om ikke så annet. Så følg med neste uke, da er jeg tilbake med mer god dansemusikk. Da takker jeg for meg. Vi hører på min siste klem fra Hilde og Gutta. Og så gratulerer Marion Jensen Hermansen som vant Forsvingende toppen. Ha det godt! Gå inn på forsvingende.com av i dine stemmer. Vi høres neste uke, så på gjenhør da. Jeg ser stjerner i dine øyne når du nevner ømt mitt navn. Du seiler ut på havet, men lengter hjem til en havn. Jeg får gråt i min stemme når vi må ta fart. Smile.